Utlendingers reiser i Norge i gamle dager i grunnen utrolig spennende. Her får du en innfallsvinkel til norsk historie og kulturhistorie som ikke du finner andre steder. For vi får et annet fokus, og man skriver gjerne om ting som nordmennene selv ikke ville vært opptatt av. I dag så vil jeg snakke om et sånt lite trykk som omhandler nettopp en utenlands adelsmanns tur til Norge i år 1799. I år 1799 så rømmer, eller egentlig et par år før, så rømmer den unge franske adelsmannen La Tocquenay fra revolusjonens Frankrike. Han reiser til Norden og reiser 2 år rundt i Norge og Sverige. Ut av dette så kommer der i 1801 en liten bok som utgis i Brunsvik, som heter noe sånt i norsk orddrakt, en fottur eller en reise gjennom Sverige og Norge. I 1814 så kommer det en svensk utgave av det som handler om bare Norge. Og det her er ganske mye morsomt for oss opptatt av Bergens historie. Her er det et stykke da, som handler om byens historie sett fra fransk synsvinkel, men kanskje enda morsommere er det som han har å skrive om byens selskapsliv, for eksempel. Det lille trykket jeg snakker om, det ser vi her. Reiser gjennom Norge av de La Tocquenay. Pardon my French. Inni her da, så er det ganske mye artige ting. Så sagt, han beskriver først hvordan det er å komme til Bergen. Han forteller om den forferdelige turen han har gjennom. Først reiser han nord til Levanger, og så tar han seg nedover. Og fra Molde til Bergen bruker han 18 dager. Og han beskriver egentlig ganske forferdelige reiseforhold, selvfølgelig for en pen fransk adelsmann sitt synspunkt. Jeg må selvfølgelig lese et lite sitat. Han forteller at på disse 18 dagene, hver dag ble jeg våt til skinnet, hver dag risikerte jeg å brekke nakken på vei opp eller ned fra et fjell, eller drukne i de skrekkelige fjordene som djevel har gravet ut mellom dem. Han kommer da ridende til Bergen til hest. Og det er et merkelig syn, for bergenserne var ikke vant til å få folk landeveien. De fleste kom jo sjøveien. Og Lyder Sagen, han forteller da at det var en mystisk skapning som kom i en underlig drakt, nedlesset i bøker og pakkenellikar. Det er ganske morsom beskrivelse. Men så kommer La Tocquenay til Bergen, og blir da en del av dette bergenske selskapslivet. Ja, for vanlige folk vil han ikke ha noe med å gjøre. Han har oppdaget og hørt skrekkhistorier om vanlige folk. Vanlige folk, de var bare ute etter å lure han. De kunne risikere å betale en formue for et glass vann. Men fint folk, de tok imot han med åpne armer. Men han finner jo da dette selskapslivet i Bergen ganske besynderlig. Alt dreier seg kun om én ting, det samme som Ludvig Holberg forteller om. I Bergen dreier det seg om forretninger. Det er herrene som treffes. De møtes om kvelden i røykfull klubb eller i kro, og drikker punch og diskuterer forretninger over punchbollen. Det er det som skjer. Damene, de deltar ikke i selskapslivet i det hele tatt. Blir man invitert hjem på middag til det bergenske borgerskap, så er det sånn at byfruene, de serverer, de skjenker punch, og trekker seg stille og rolig tilbake, og mennene sitter og spiller kort. Bortsett fra på slutten av sånne middager ut på kvelden, så kan disse generte mennene normalt bli litt opprømt, og dermed bli litt for kjærlige med disse husfruene som de er på besøk hos. De vet ikke helt hvordan de skal omgås det kvinnelige kjønn, er jo egentlig franskmannen sin konklusjon. Han synes jo da at det er en merkelig form for omgangsform. Og han forteller liksom at han er på konsert, og han kan ikke forstå hvordan disse bergenske ungdommene i hele tatt kan finne hverandre og gifte seg. Han forteller at han er på konsert. Han forteller, ved en konsert så jeg hvorledes alle de unge herrer ble stående og prate i et slags forværelse, fordi det satt et dusin ensomme og stillferdige damer langs veggen i selve salen. Det må være trist å være kvinne i Bergen. Han skjønte overhodet ikke hvordan de bergenske ungdommene kunne bli gift.
Men forklaringen fikk han når han var ute og trasket på kveldstid. Det fantes ikke et eneste portrom hvor han hørte hvisking og tisking og knising. Så de hadde sine arenaer utenom voksenlivet. Og han forteller jo også liksom, dette når bergenserne da skal gifte seg. Da følges også det forretningsmessige prinsippet. Det har seg sånn at som regel så gifter ikke den bergenske forretningsmannen seg med en kvinne før hun er i ferd med å nedkomme, før hun skal føde. For da vet de at det er en vellykket transaksjon. Det er sitat slutt. Så han har i grunnen ganske mange artige og morsomme historier om hvordan forholdene var i Bergen. Og vi kan jo regne med at når han reiste fra byen etter oppholdet her, at han kanskje hadde litt sånn blandede forhold til byen.